Hva har vi her? Ta-da! Oi, oi, oi! Litt sånn taco-rester fra i går, ser jeg. Laks til middag i dag. Yoghurt går det mye av, faktisk. Og så har vi jo selvfølgelig julebrus med nisser på. Litt sjokis må man jo ha i eksamensperioden. En skihopper spiser mye grønnsaker. Jeg er veldig glad i taco, egentlig. Så spiser jeg mye yoghurt, korn. Det er ensidig kost, sånn sett. Og broren min sa alltid det at Sondre, du kommer til at du har ensidig kost på ost og skinke. Så det har jeg lagt ifra meg litt, men så nå går det yoghurt i stedet. Alt er lov i riktig mengde. Har du lyst på en sjokis, så spiser jeg en sjokis, liksom. Men ikke spiser sjokis hver dag. Det er en vanlig sunn fornuft. Hvis du skal snike deg til en god bit, da, hva er det liksom? Firkløver. Ja, den ligger her. Den er uåpnet enn så lenge. Så den kan bare ligge sånn.